Hallo, så denne uken på Daily Vloggers TV så har vi 25 facts about me week. Så dere kan egentlig bare gjette dere frem til hva jeg skal gjøre. Jeg tror faktisk jeg akkurat har 25 fakta. Noe jeg ikke trodde jeg kom til å greie, men I did it. Sånn at 19 av de har jeg kommet på selv. Jeg sier ikke selv, hvorfor sa jeg opp det? Jeg mener selv. Og så har jeg plukket ut 8 fakta om meg som jeg har fått fra folk jeg kjenner. Det blir litt mer enn 25, fant jeg ut, siden altså 19 pluss 8, det blir ikke akkurat 25. Men da kan vi egentlig bare starte. Jeg elsker mat, og jeg spiser alltid alt for mye. Jeg blir liksom kalt for støvsugeren på grunn av at jeg spiser restene til alle andre. Så, ja. Jeg har en stor magesekk inni her. Jeg skulle egentlig vært 3 meter brei, men... Yes, jeg er sinnssykt rotete. Altså, dere kan jo bare få lov til å se på rommet mitt akkurat nå, hvordan det ser ut. Ja, men jeg skal rydde rommet i dag da. Men jeg er sånn som trenger flere timer, kanskje flere dager, til og med uker eller måneder eller år på å bestemme meg og forberede meg på å rydde rommet. Altså, ja, det sier kanskje litt. Jeg hater å rydde. Jeg elsker Oreo, og Oreo-kake er min favorittkake, og jeg elsker Oreo-is, og det er min favorittis. Og jeg elsker liksom bare alt sammen med Oreo å gjøre. Stjernetegnet mitt er skorpionen. Det faget jeg liker minst, det er geografi. På grunn av det interesserer ikke meg overhovedet. Jeg kan være veldig utadvendt med fremmede, men jeg kan også være veldig genert, noe jeg har vært i det siste. Jeg skal til USA i juni. Jeg skal ha R1-matte, fysikk, kjemi og geofag X til neste år. Noe jeg tror kommer til å bli veldig vanskelig. Wish me luck. Jeg pleier å sove hver dag når jeg kommer hjem fra skolen, på grunn av at jeg er så trøtt. Jeg bruker sminke stort sett hver eneste dag. Jeg har kun møtt 3 YouTuberer før i hele mitt liv. I hvert fall sånne ordentlige YouTuberer, norske YouTuberer, og det er Ida, Leandra og Lisa. Men i morgen blir det andre boller, da it's going down. Jeg har fæle negler som nekter å hverken bli lange eller sterke. I mean, look at this. Favorittmaten min er sushi og snop. Jeg har ull i ørene, men jeg gidder aldri å gå med øredobber. Sånn, jeg tror jeg har gått med øredobber kanskje 5 ganger i løpet av hele... Første glasset nå. Jeg har aldri prøvd å hverken røyke eller snuse før, og det er jeg ganske fornøyd med. Hashtag good girl. Jeg har holdt på med YouTube i 1 år nå, litt mer enn 2 år, men alle de første videoene mine er private, og det er det grunner til. Som for eksempel at jeg var helt merkelig og klein, og det, altså det er rett og slett ikke noe underholdning å se på de videoene, så ingen har noe godt av det. Det blir bare flaut for alle sammen, så... No. Jeg liker videregående mye bedre enn ungdomsskolen. Egentlig så tror jeg det bare har med trivselen å gjøre, på grunn av at videregående er ganske mye tøffere som faglig. Så ja. Jeg går nesten bare med svart bukse. Jeg går aldri med noen andre bukser, eller av og til, men jeg går mest med svart bukse. Vet hva jeg går med nå da? Jeg er ikke akkurat noe Amanda, så jeg greier ikke dette her, men ja. Og så over til de faktaene jeg fikk av de jeg kjenner. Så det første var at jeg er veldig glad i gutter, aka love boys, som Amalie skrev. Og det stemmer veldig godt. Vil du noe, så gjør du det. Ja, det stemmer også. Jeg er en veldig stor person, sånn generelt. Bortsett fra når det kommer til sånn fysiske ting, sånne styrketing og sånn. For eksempel hvis jeg har lyst til å stå i planken i 3 minutter. Jeg har ikke villig styrke nok til sånne ting, sånne fysiske ting, på grunn av at etter 1 minutt så ligger jeg på bakken og holder på med hjerteinfarkt. Så, ja. Så alle sammen jeg spurte, sa at jeg var smart. Thanks a lot. Men han ene så også at jeg kan mye, men det viser det ikke. AKA at det virker som at jeg er veldig dum. Og så har jeg tydeligvis en syk latter. Men det kan du være enig med, fordi at jeg ler veldig rart. Og så sa Martin at jeg er flink i fotball og andre gymnastikker. Thanks. Du spiser alt du får utenom potet og fiskekaker. Selv om du faktisk liker det, du bare misliker det. Det stemmer, men jeg vil tilføye en til på denne listen din. Ris. Jeg liker ikke ris veldig godt, på grunn av det smaker ingenting. Så, jeg liker sushi-ris da. Den siste faktaen er at jeg er sinnssykt utålmodig, og det er faktisk også veldig sant. Og når jeg blir veldig utålmodig, så maser jeg veldig mye. Whatever. Så det var 25 fakta om meg. Jeg vil gjerne at du legger igjen en fakta om deg i kommentarfeltet, sånn at jeg kan lære litt om dere, for det hadde vært veldig kjekt. Jeg vet egentlig veldig lite slash ingenting om dere som ser på videoene mine, så det hadde vært litt kjekt å se. Så ellers så håper jeg dere likte videoen, og gi igjen en thumbs up hvis dere gjorde det, så blir jeg veldig glad. Da har jeg ikke noe mer å si, så da kan vi egentlig bare snakkes neste uke. Så ha det bra!